Yes, da var vi tilbake. Hilde er med oss i dag også. I første, eller forrige episode, så snakka vi om førstegangskjøper av bolig, og hva som var viktig å ha på plass før man gikk på visning. Så vi snakka oss gjennom dette med bankbesøk, med å få på plass egenkapital, som er et krav i dag. Finne ut hvor mye man kan låne, og få med seg et finansieringsbevis, som et bevis på at du kan låne opp til den og den summen. Samt et navn og telefonnummer som de kan gi til deg som megler, hvis man kommer i en situasjon at du må sjekke at de har finansieringen i orden, som det heter. At de har råd til å kjøpe den boligen de legger en bud på, rett og slett. Så da fortsetter vi, da. Nå er bankbiten på plass. Man sitter og kikker i boligannonser. Man finner en bolig som man har lyst til å gå på visning på. Hva er viktig å tenke på da? Det som er viktig å tenke på når du skal kjøpe din første bolig, er jo faktisk hva type bolig du ønsker å ha. Vil du bo sentralt i en leilighet, eller ønsker du å ha det tomt og boligen ditt landlig? Det er jo kanskje det viktigste man gjør først. Veldig mange er flinke til å sondere litt terreng på finn.no, for der legges jo de aller, aller fleste boligene ut som skal selges. Når man finner ut om det er en leilighet man ønsker å flytte i, så er det å se litt hvor vil man kikke. Hvilke områder er det man har anledning til å kjøpe leilighet i? For det er jo forskjell på hvor man skal kjøpe leilighet. På hvilke sider av byen, her i Kristiansand, eller andre steder i andre byer, så kan det være prisforskjeller, faktisk. Så da er det rett og slett å sondere litt terrenget og gå på masse visninger. Det er veldig lurt. Fordi at det er jo ikke nødvendigvis sånn at du får tilslaget på første boligen du er og ser på. Nei, de færreste av oss bør faktisk kjøpe den første boligen man ser på. Det er lurt å kikke litt rundt. Og det som kan være lurt før du da går på visning, er å ta kontakt med megler, last ned salgsoppgaven, få salgsoppgaven tilsendt. Altså, det er da en brosjyre som sier litt om denne eiendommen. Les gjennom papirene, både det med stor og liten skrift, sånn at du vet faktisk hva type bolig dette her er. For når du kommer på visning, så er det litt begrenset med tid når du skal få sjekka rundt i alle rom og krenker og kroger. Så det er lurt å ha lest gjennom papirene på forhånd. Og du nevnte jo også dette med leilighet kontra hus og så videre. Når det er førstegangskjøpere, så er det jo kanskje ganske mange som ender opp med å kjøpe en leilighet i første runde. Og da kommer vi jo inn på dette med eieform, for det er jo forskjellige typer leiligheter. Det kan du kanskje si litt om. Altså, er det en såkalt selveierleilighet eller en andelsleilighet? Det kan jo være det noen som lurer på. Det kan det være. Og det er klart, i utgangspunktet så er det jo, man bor på samme måte, men det er jo eierforholdet som er forskjellig. Det å kjøpe en selveid leilighet, en selveier-eierseksjon, da eier du leiligheten selv. Da er du del av et sameie, og der må du selvfølgelig være med og betale de forpliktelsene som er en del av sameiet. Kjøper man en leilighet i et borettslag, så kjøper man egentlig leieretten til leiligheten. Det vil si at borettslaget eier hele bygget, men du kjøper da leieretten til den eksakte leiligheten. Der må du også være med og betale de vedlikeholdsutgiftene og fellesutgiftene som der er. Og det kan være litt forskjell på en selveid bolig og en borettslagsleilighet når det gjelder størrelsen på fellesutgifter. For det at ofte på en andelsleilighet eller en borettslagsleilighet, så er det en felles gjeld som du også må være med å betjene. Og det gjør jo også at det du får låne i banken kanskje blir noe mindre, fordi at de må ta hensyn til de fellesutgiftene som du har med gjelda i borettslaget. Så det har betydning også for banken faktisk det, om du ser på en borettslag eller en selveier. Og det som er viktig å vite da er jo faktisk at ser man på en borettslagsleilighet, så er det jo totalsummen som man må se etter i forhold til hva man får lov til å kjøpe for. Da er det jo både prisantydning i tillegg til felles gjeld. Hvordan er det nå? Altså, mange har jo sikkert fått med seg at sånn generelt i Norge så har det jo boligverdiene har jo stiget en god del over mange, mange år. Og så er det jo litt geografiske forskjeller.
Og mange førstegangskjøpere har kanskje hørt historier om at det er folk som har kjøpt en leilighet, hatt den kanskje i halvannet år og solgt den med stor gevinst. Er det rett inngang til et boligkjøp? Nei, kanskje ikke lenger nå har vi de største prisvekstene på kort sikt. I dag er det jo gjerne sånn at du kjøper en bolig, og skal den øke verdi, så er det selvfølgelig boligmarkedet som kan være med å påvirke det, men også oppgraderinger. Men de største prisveksten på kort sikt, de ser vi dessverre ikke like mye til nå. Og så, når du har finnet ut hvor du vil gå på visning, og du går på visning, så er det jo, hva skal man se etter på visning? Skal man se etter fargen på tapeten? Er det det viktigste, eller har du noen tips i så henseende? Det er klart, for noen er det viktig hvordan fargevalg og materialvalg det er i leiligheten. Men det kan man ofte gjøre veldig mye med selv. Det som er lurt er på forhånd å ha lest gjennom tilstandsrapport for takstmann. Der kan det være kommentert ting som er lurt å undersøke når man er på visning. I tillegg så er det lurt å lese gjennom selgers egen erklæring. Der kommer det kanskje fram opplysninger som er lurt å sjekke ekstra nøye. Ellers er det selvfølgelig sjekk vanntrykket. Ta opp kranen på både kjøkken og bad. Sjekk dusjen. Trekk ned i toalettet. Sånne enkle ting som det. Og kikk nøye både opp og ned og foran og bak. Hele leiligheten eller boligen bør sjekkes nøye. Så da har vi snakket litt om hva som er viktig å se på visning. Og da, hvis den visningen, og du har fått sjekket det du skal, og du finner ut, eller dere finner ut at dette vil vi være med å by på, da kan det være interessant å vite litt om den budrunden. Hvordan funker det? Ja, hvilken taktikk man skal legge seg på. Ja. Det som er, finner du ut at du vil legge inn bud på en bolig du har vært sett på, så er det sånn at første bud må leveres skriftlig. Det enkleste er å gjøre det via finn.no, så kan man legge inn et digitalt bud, eller så bruker man budskjema som følger i salgsoppgaven. Når første bud er levert inn skriftlig, så er man bunden av dette budet faktisk, helt til da man får en tilbakemelding på om selger sier ja eller nei. Kommer det nye bud fra andre budgivere, så står jo budet ditt er gjeldende fortsatt, men mest sannsynligvis så vil jo selger kanskje synes det greier med et høyere bud. Selve budrunden skjer med at man kan legge inn flere bud. Vil du være med fortsatt? Har du fortsatt penger i banken nok til å kunne kjøpe, så kan man legge inn flere bud. Og det er jo helt til sist, når man sitter igjen med høyeste budet, er du den heldige da og får ja fra selger, så har du faktisk kjøpt din første bolig. Og så er det jo litt i forhold til taktikk da, når man er i den budrunden. Man har jo fått et finansieringsbevis fra banken, som viser hvor høyt man kan gå i forhold til egen økonomi. Kan det være lurt å ha litt å gå på utover prisantydning? Ja, det kan være lurt å ikke se på boliger som er på makspris med en gang. For det er klart det kan godt være at det er flere enn akkurat du som ønsker denne boligen, denne leiligheten. Og da er det greit å ha litt å gå på. Så se gjerne på boliger opp til et visst sum, men ha en liten buffer i toppen, det kan være lurt. Og så er det jo ulike taktikker. Du kan ha sett på en bolig til 3 millioner, og du vet at du kan gå til 3,5. Banken har sagt at det er greit. Så er det jo noe som heter, eller et begrep som heter å kuppe budrunda. Altså at denne leiligheten har vi veldig lyst på. Vi kjører ut et bud som ligger 300 000 over prisantydning. Er det en smart taktikk, tenker du? I utgangspunktet så vil jeg si nei, faktisk. Selv for at megler står et sted, så sier jeg nei. Fordi at det kan være at du legger faktisk for mye på bordet med en gang. At andre ikke hadde vært villige til å gå så høyt i utgangspunktet alliavel. Og da har du kanskje betalt for mye. Så det som vi pleier å råde til er det en bolig du er interessert i, smell deg på prisantydning med en gang. Det er det lureste, da har du satt en standard. Så får man se hva de andre gjør, om de er med på det eller ikke. Ja. Så ha litt is i magen rett og slett, og heller legge inn flere bud hvis det skulle være nødvendig. Det kan være lurt. Ja. Men så har du fått tilslaget da. Og det er jo ganske gøy normalt. Litt skummelt, men veldig, veldig gøy. Hvordan er gangen videre da i prosessen?
Det som er da, når man får roa seg litt etter jubel, både fra megler og kjøper og selger, når alle er veldig fornøyde, så skjer det som følger at vi innkaller til et kontraktsmøte. Selv om man er bunden av budet og handelen faktisk gjelder fra man har fått ja, så er det sånn at kontrakten da er egentlig basert på det som er allerede avtalt. Vi kaller inn til et møte der vi møtes både kjøper og selger og signerer papirene, sånn at det formelle er på plass. Og den kjøpekontrakten vil selvfølgelig bankrådgiveren din i banken ha, sånn at de kan gjøre klart papirer til overtagelse. Så må man jo vente kanskje litt fra man har fått budet til man kan få lov til å flytte inn. Der kan det jo variere litt fra tid. Det kan jo gå alt ifra så kort som 3 uker, og selvfølgelig mye lengre. Men har du fått tilslaget, så har du fått tilslaget. Ja. Det er ikke sånn at du da dagen etter kan tenke at søren eller dette angrer på. Kan jeg gå tilbake på det, eller? Nei, du kan faktisk ikke det. Det er ikke noe angrefrist når det gjelder kjøp av bolig. Her må du faktisk stå ved det. Men det er klart, ja, det finnes grunner til at man kan endre på kjøpet. Om man ikke, hvis det er rett ting med boligen som ikke er som det skal være i forhold til reklamasjoner, så kan man til syvende og sist få hevet kjøpet. Men det er ikke bare fordi at man ikke har lyst på boligen lenger. Det er strengere krav enn det. Hva er det egentlig som følger med når du kjøper en bolig, og hva tar selger med seg? I utgangspunkt så skal det stå da i salgsoppgaven hva som skal følge med, sånn at ikke man skal være usikker når man kommer til overtakelsen. Det gjelder selvfølgelig hvidevarer på kjøkken. Dette som ikke er integrert, men løse hvidevarer, følger kjøleskapet med eller ikke. Så det som skal følge med er fastmonterte ting. Det som er skrudd fast i gulv, vegg og tak. Men den vegghengte TV-en, den følger ikke med. Nei. Nei. Ja, men da vet vi ganske mye mer, føler jeg. Er det noe du tenker vi burde si før vi avslutter? Eller føler du vi har vært inne om det aller viktigste? Jeg tenker det som er lurt for en førstegangskjøper å vite, er å gå til banken først. For det er så kjedelig å finne drømmeboligen og ikke ha sjanse til å kjøpe den. Så gå til banken først, få ordnet et finansieringsbevis, så er det å sondere terrenget. Hva bolig vil man ha? Kikk igjennom Finn eller andre steder der man finner boligannonser. Les salgsoppgaven nøye og bruk god tid på visning. Og se på de rette tingene på visning. Definitivt. Ja. Ja, men det er kjempebra. Da skal du ha mange takk, Hilde, for at du ble med. Og så håper jeg at du som potensiell førstegangskjøper av bolig har plukket opp noen tips og triks om hva som kan være lurt å tenke på. Så da skal du ha mange takk. Selv takk.